Men i all verden, hva var det som skjedde her da? Jeg tror jeg må trykke. Det er onkel Georg. Her er det en sånn knapp til, gitt. Jeg trykker på den. Oi! Nei, men i all verden, nå begynner det å ryke her også nå. Oi! Åh, fytt i gata! Oi! Det ser nesten ut som du tok fyr opp og ut oppå der, altså. Og de der oppfinnelsene til han, onkel Georg, det er ikke mye god. Nei, se her. Her ligger jo jammen i med dette hjulet og lampa. Og så var det... Hallo? Hallo? Se her er potetbørsten og dette ned også. Men i all verden. Skal jeg legge den annars, ikke den? Jeg legger den opp på dotaket her, ja. Da er det i hvert fall ingen som kan få kjørt på den. Sånn. Ja, det er i grunn innmari fint med disse oppfinnelsene, altså, for det at det da... Men i all verden som det lukter her... Og det er ikke noe rart det lukter her, den der dolokket står jo oppe. Sånn, nå tenker jeg det blir bra. Nei, det hjelper ikke det heller. Det er ikke noen av dere som har slept. Hæ? Er det helt sikkert at ikke noen av dere har slept en sånn liten luring? Hæ? Ja, nei, det er ikke det. Jeg bare tullet her nå, vet du. Nei, da er det... Å, nei, det er ikke noe rart det lukter. Det er jo den der bilen bak der sånn som det lukter så fælt da. Ja, den skulle jeg ha tømt for flere dager siden, men det har jeg ikke mye løst da, altså, for det lukter noe forferdelig. Å, fytti katta. Ja, nei, det er mye bedre også å sitte her sånn, og så tenke på oppfinnelser. Onkel Georg som bodde her før, han fant opp mange ting, han. Han fant opp den vindmølla der, og så fant han opp en sånn der dassgrill. Dassgrill, ja. Ikke gassgrill, men dassgrill. Det var en sånn kjempelang stav som du kunne sitte på en utedo og grille med. Ja, men han, onkel Georg, han var litt skrullete da. Så det ble jo litt kaldt å sitte på en utedo og grille sånn ved juletid. Så da fant han opp noen helt spesielle klær. Ja, den var veldig god å gå i. Men de var forferdelig stygge å se på. Og han kalte det for grilldress. Ja, og så fant han opp dette vannet her da. Ja, det vil si at han fant jo ikke opp vannet. Men han fant den kilden til dette vannet her sånn. Og det er derfor vi har den vindmølla der oppe. Fordi at den vindmølla, den driver den pumpa her sånn som går opp og ned sånn. Og så pumpa vi vannet opp i den brønn her. Og så tappa vi vannet på kanner her sånn. Og den kilden, den er langt, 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 langt ned i bakken. Og det vannet, det er så klart og fint. At du blir helt klar i huet når du drikker det. Det er mange som kaller det for sånn mirakelvann. Ja, men det som er så fint nå, vet du, det er det at jeg kan sitte her sånn og så slappe av og tenke på oppfinnelser. For nå er jeg helt alene her. Gamlefar og Gryne, dem er nemlig i byen. Så nå er det ingen til å mase på meg. Deilig og fredelig. Her er det godt å være. Her er det godt å bo, blant ku og hest og geiter, som går omkring og beiter, bak låven langs med gjæret. Oi, se på den der da! Vet dere hva det er for noe, eller? Hæ? Nei, det er ikke værhane, det er en veihane. Det er nemlig en av mine oppfinnelser. Den sier ifra når det kommer noen til gården her, og det er innmari bra også. Jeg synes jeg hører at noen kjører og nærmer seg gården vår. Hvem kan det være som er så nære? Og nå tror jeg at jeg forstår. For hvis jeg gjetter riktig og ikke tar helt feil, så får vi sikkert syne av gamle far og Gryne som kjører inn på tunet. Hallo! Hallo! Pass doen! Det blir litt mye tut og kjør, og gamle far er sjåfør. Men nå må dere ta og bremse ned, vi har fått gjester, bare se. Fordundre meg. Kom, vi må si hei.
vær trivelig, nå blir det livlig hos gråtass på gården vår. For dere sitter jo her og titter på det rare som foregår. Her er det godt å være, her er det godt å bo, blant ku og hest og geiter som går omkring og beiter. Her er det godt å være. Nå er det sommer, og sola kommer og skinner på gården vår. Simmela snurrer og boggen surrer, og kua rauter og pumpa går. Her er det godt å være, her er det godt å bo, blant ku og hest og geiter som går omkring og beiter. Her er det godt. Ja da. Nei, vi har vært i byen og handlet vi nå. Ja, vi har handlet frø og frukt og kaninfôr og sånt som ikke vi har på gården selv da. Ja. Fikk dere tak i den der spiralfjæra som jeg hadde bestilt da? Jep, jeg har den her. Jeg måtte hjelpe å plukke ned fra hylla da, for hun rakk jo ikke opp selv, vet du. Som vanlig. Ja da, ja da, ja da, jeg er lite av jeg. Her er fjøra, det går ikke. Tusen takk, Gryne, det er kjempefint. Da kan jeg få satt i stand bura borte. Men du, Goggen, ja. Det lukter noe alldeles forferdelig vondt her, Agit. Ja. Kjenner du det også, Gryne? Det stinker. Ja, det stinker. Ja, det er han. Han? Ja, eller han. Han? Eller henner. Nei, vet du hva, Goggen? Jeg tror det må være av deg, jeg. Har du spist flere av de dadlene jeg kjøpte til dåpen? Åh, fytti rakkerne, det kommer herfra! Goggen, har ikke du kjørt bort det der møkkalasse ennå, Goggen? Nei. I stedet for å gjøre det som du skal her på gården, så driver du bare og lager en masse sånne dumme ting, du. Dumme ting? Dumme ting, ja. Hva slags dumme ting, da? Ja, sånn som det der, for eksempel. Hva er nå det for noe, da, Goggen? Det er en av mine nyeste oppfinnelser. Det er nemlig et flueskremsel! Det er skikkelig skummelt. Se på det skumle trynet der, Agit. Det skal jeg ta og så sette opp på en hatt. Og så skal jeg ta den hatten, og så skal jeg sette den opp på huet på en ku eller en hest. Neida, det skal du ikke. Og det greiene der, Goggen, hva er nå det for noe? Det er en grassklipper. Nei, det er det slett ikke. Det der er bare en rar sykkel med en støtfanger. Det er en sykkelgrassklipper. Nei. Du, hva blir det neste, tru? En trekspillstøvsuger? Ikke sett flere griller i huet på nå, Gryne. Ja, men du, vi hadde jo fått veldig rent hus da. Ja da, og trekspillmusikk hele døgnet. Du, Goggen, når du allikevel er i gang, kan du jo ta og slå den plenen der, da. Ja, en dag til uka, kanskje. Da til uka. Men du, Goggen, hva er det der for noe? Ja, det er utedoen vår, det, Grine. Nei, jeg mener en greie her. Og den, ja, det er også en av mine nyeste oppfinnelser. Det er nemlig en doalarm. For her er det blålys, og så er det sirene der. Og så er det masse ledninger som er koblet bort til den sånn. Og når du åpner her sånn, da begynner den å virke. Det rakker nærmest til å lukke igjen da, Goggen. Jeg blir jo helt hugger den jo. Ja, men den er jo kjempefin, den der do-alarmen. For når du går inn der sånn, så da vet alle sammen det at det er noen på do. Ja, ja, ja. Ja, da blir det artig å sitte på do, du. Ja. Men du, Goggen, hva er du skal med dette buret, da? Det skal jeg bruke til å fange sånne der rugmelsgnomer i. Hæ? Rugmelsgnomer, sånne som bor inne i melet. Finns det? Neida, neida. Det var jo bare noe jeg fant på det, Goggen, da du var liten gutt. Nei, altså. Jo, da et eventyr for at du skulle sovne. Nei, altså, de finnes, de rugmelsgnomene. De er inne på loven der. Rugmelsgnomer, du liksom. Du, hvordan skal du fange dem, Goggen? Jo, da skal jeg bruke den der spiralfjæra her, vet du. For den skal jeg ta og montere på den døra der. Og så kommer de der rugmelsgnomene gående bortover her. De er små, så er de lange ører, og så er de hvite. Og så går de fort bortover, og så sier de blablabla, og så går de inn der, og så sier de bare smakk, og så er de fanget. Hva spiser sånne rugmelsgnomer, tror du?
spiser. Ja. De spiser bananer. Bananer? Ja, du kaster det inn I buren som sånn lokkematte, vet du, gamle far. Og så kommer de her, så sier sjakk. Ja, da går det. Ja, men du, nå må vi se å få rydde opp her. Ja, da tar jeg det. Og nå tar du og kjører bort det der møkkalasset, altså, før hele bygda stinker. Men du, først må vi se å få inn av dette bordet, Buri, vi må få det opp på loven, Roger. Ja, kom igjen, jeg tar opp den sånn, så velter vi det rundt. Velter vi det sånn. Sånn, gamle far. Ja, så bærer vi det. Og så tar vi ned på der sånn. Det litt tungt, da. Ja, det går fint, vet du. Du, Goggen, du ser ut som en sånn der rugmelskenomos, du? Nei, de ser ikke ut som meg, gamle far. Det tror jeg. De mye mindre. Og så de helt hvite, og så lukter de fælt. Og hva det de lukter, da? Mel. Jeg har en søt kanin som jeg veldig glad I. Den myk og bløt, og så så god å ta I. Dikkedikk, dikkedikk, dikkedikk. Den har to lange ører og to store føtter, og den spiser løvetann og gulrøtter. Dikkedikk, dikkedikk, dikkedikk. Den så fin og rar, og tenk jeg syns den har. Ja, dere må jo få hilse på Snusken. Se så mange som har kommet for å hilse på deg, ja. Han ikke søt? Jeg har ikke hatt den så innmari lenge, da. Men han så snill. Ja, nå kommer han til gården igjen. Jamma, kjekk den veien han der, altså. Her ligger posten han. Herlig, altså, kanskje han har med flere kaniner til meg. Dere skjønner, jeg har bestilt to kaniner til. For jeg har ikke noe lyst til at Snusken skal bli en sånn helt alene kanin. Jeg får noen å leke med, da. Hei, postmann. Hei, Gryne. Hei, du. Har du med flere kaniner til meg? Hva? Har du med noen kaniner til meg, da? Nei, bare vanlig post, tror jeg. I hvert fall ikke noe. Men I all verden det lukter for noe her, da. Har du ikke vasket Snusken? Hæ? Nei, den vasker seg selv, den. Åh, ja. Ja, det den møkkavogna bak der som lukter så fælt. Ja, selvfølgelig. Goggen har sagt han skal kjøre den av gårde, men du vet ikke sånn det med Goggen. Men I all verden, hva var det for noe da? Det Goggen som driver og fanger rugmelsgnomer. Rugmels? Finns det? Nei da, men Goggen tror det. Åh, ja. Sånn, gamle far, nå alt I orden. Ja, så sier vi det da, Goggen. Ja. Nei, men hei på deg, postmann. Hei, hei. Og hvordan går det? Ikke så aller verst. Nei. Men jeg har blitt så grusom glemsk. Nei, har du det? Ja, og så har jeg blitt så grusom glemsk. Har du det? Så var det en ting til jeg skulle huske på I dag, men jeg har jo selvfølgelig glemt da. Ja. Har jeg vært her før I dag, eller? Nei. Nå skal vi se her, vet du. Her litt reklame. Ja, det gamle far. Ja, det meg det. Og så det noen regninger. Ja, det gamle far det også. Ja, det meg det også. Så det noen flere bestillinger på dette kildevannet ja, deres? Ja, det tenker jeg tar. Så var det en ting til. Da får vi gjøre sånn flere kan vi da, Goggen. Ja. Forresten, den kilden deres. Ja, mirakelvannet. Ja, hvordan virker egentlig den? Jo, det skal jeg fortelle deg. Vi har en kilde langt nede I jorda, med et ordentlig kjempefint vann, som alle blomstene våre gror av. Alt blir så stort som det går an. Jeg fremdeles innmari liten, så jeg gror nok ikke mer. Sliten, så drikker jeg en kopp med vann. Et mirakelvann, det nesten medisin. Hvis du drikker litt grann, så føler du deg fin. Hvis du har fått noen skrubbsår på knærne, hvis du ikke føler deg bra, du rød og solbrent på tærne, da vet vi hva du må ha. Har du fått en finger I klemme, og en neps har gitt deg et stikk, ja, da kommer du til å glemme det stikket som du fikk. Med vann, et mirakelvann, det nesten medisin. Hvis du drikker litt grann, så føler du deg fin. Jeg var redd for mørket om natten. Jeg var redd for hekser og troll. Jeg var redd for baksmell på skatten.
men nå har vi fått full kontroll. Er du allergisk mot hest og griser, eller gress og blomster og stør? Hvis du klør av noe du spiser, så bare ta og prøv. Rett vann, rett mirakelvann, det nesten medisin. Hvis du drikker litt grann, så føler du deg fin. Er du forkjøla eller har snue? Har du skåret deg på en ljå? Har du kjempevondt inn i huet, som dagen etter dagen deg på? Ja, hva hjelper det med å drikke, liksom vann hver morgen og kveld? For da blir det helt sikkert ikke så vondt allikevel. Vi har en kattepus og en røyter, og en vovov som hadde skabb. Men i stedet for å få sprøyter, så ga vi en vann. Nå gir han labb. Det var en av vennene våre, som fikk lus og kviser og flass. Miste alt håret, så da ga vi dem et glass. Med vann, et mirakelvann, det nesten medisin. Hvis du drikker litt grann, så føler du deg fin. Så, hvis jeg har litt lett for å glemme, og jeg ikke husker det grann, og har kjørt fra bilen min hjemme, så hjelper sånt et kildevann. Ja, jeg hadde trøbbel med gikta, og med husken der var det skralt. For det kommer som bare svikta, det vannet hjelper på alt. Et vann, et mirakelvann, det nesten medisin. Hvis du drikker litt grann, så føler du deg Ja, det var jammen moro, gitt. Ja. Ja, så nå pumpa vi vannet opp i brønn her da, vet du. Ja, og så tatt vi det på kanner fra den kranen her. Ja, men er det noen som tør å kjøpe blankt vann på plastkanner lenger nå da? Ja, det er ikke noe farlig det, skjønner du, postmann. For dette vannet her, det blir jo bare frisk av. Ja, og så hjelper det på plantene våre så. Når du vanner dem i mirakelvann, så blir de kjempestore. Du skal se de gresskarene vi har. Og så er det mange som sier at den blir klarere i huet også. At den blir klokere, altså. Ja, klokere, ja. Se her. Her er jo en kjempebestilling fra kommunestyret. Gud, og så inn fra et sykehus. Ja. Sykehuset Helse Sør bestiller herved 2 kanner mirakelvann. Hentes snarest. Ja, og dem trenger dette vannet, for der er det mange syke folk, ja, men, altså. Klarere i huet? Kanskje de hjelper på meg, jeg, da? Ja, det kan godt hende. Ta en slurk, du. Se nå. Det var i hvert fall godt. Ja! Nå husker jeg! Etter at jeg har vært her, skal jeg rett ned på pakkesentralen. Og så var det kortet her, da. Kort? Det gråtas. Jeg visste det var noe, vet du. Vær så god. Se på det kortet, da, dere. Men nå får jeg komme meg videre, da, mens jeg fortsatt husker hvor jeg skal. Ha det bra, postmann. Ha det. Se på det flotte kortet. Har dere sett, da, gitt? Er ikke det flott, Grine? Har dere sett for et kort? Kjempeflott. Ha det. Kjempeflott, postmann. Ja, det var fint, da. Kort til gråtas. Nei. Har noen av dere sett gråtas i dag? Ja, han er inne på låven, han. Nei. Er den på loven? Ja. Men Goggen, da må vi jo rope på den, da. Ja, vil dere være med å rope på Gråtas? Ja, da teller jeg til 3, og så roper vi alle sammen samtidig. 1, 2, 3. Gråtas! Jeg tror neimen ikke at han hørte det riktig, jeg, gamle far. Nei. Jeg tror det at dere må rope mye høyere. Ja, men da roper vi en gang til så høyt vi bare kan. 1, 2, 3. Gråtas! Her kommer han! Gråtas, gråtas, den beste traktoren som vi kjenner. Gråtas, gråtas, han har mange gode venner. Gråtas er en traktor som kjører av seg selv, rundt omkring på gården fra morgen og til kveld. Han har egen motor, han har 4 hjul. Gråtas er en liten traktor som er kul. En traktor som er kul. Gråtas, gråtas, den beste traktor.
Han har store øyne sånn at han kan se. Rattet svinger dit hvor Gråtass kjører hen. Nå han i farta, her kommer han igjen. Her kommer han igjen. Gråtass, Gråtass, den beste traktoren som vi kjenner. Gråtass, Gråtass, han har mange gode venner. Den beste traktoren som vi kjenner. Nå klapper de for deg, Gråtass. Hei på deg. Hei på deg, ja. Har dere også lyst til å si hei på deg til Gråtass? Ja, men da sier vi det samtidig, så blir det mye mer moro. En, to, tre. Hei på deg. Ja, det var fint. Ja, da kan vi fortsette. Ja da, nå har du hilst, Gråtass. Du, det har kommet til postkortet. Ja da, nå har du sagt hei på deg og alt det der. Så det, ja, men Gråtass, hører ikke hva jeg sier til deg. Nå har du jo skjønt det nå. Ja, men Gråtass, nå må du se. Ja, men Gråtass, ja, postmann har vært det. Du, nå tar du deg sammen. Ja, for hvis ikke du holder opp nå, Gråtass, så får du ikke vette hva som står på det kortet ditt, da, skjønner du. Ja, du har fått kort. Nå skal vi se her, Gråtass. Ja. Oi. Her var det mange skrivefeil. Ja, men det gjør ikke noe, det Gryne. Du er jo så flink til å lese, du, så det går bra. Skal vi se. Ja. Kjære Gråtass. Ja. Kom på traktor Seft. Seft? Traktor Seft? Traktorfest skal det være. Ja. Hos oss. Ja. Det er i Hågerisvingen 6 i Knuslia. Ja. Kom allene. Allene? Allene? Kom allene. Kom alene! Oh, ja, selvfølgelig. Alene. Men det står ikke hvem det er, fru. Hørte dere det? Gråtass, han vet hvem det er fra han. Ja, hvem er det fra da? Ja, hvem er det som kan finne på å skrive sånn da? Svenskekongen? Nei, gamlefar da. Nei, altså det er noen som bor i Hågrisvingen 6, ja. I Knuselia, ja. Og så vil de det at Gråtass skal komme dit helt alene. Ja. Alene. Det er jo de der... Skraphandlene, ja! Bare ta oss og kast det kortet, Gryne. Hubert og Hieronymus. Akkurat. Ja, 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 ja. De vil det at Gråtass skal komme ned til Hågrisvingen helt allene. Ja. Alene. Sånn at de kan knuse noe selv, ikke sant? Fy frakker. Du, nå har det kommet fluer oppi her også. Fluer? Da er det en jobb for flueskremsle. Nei, da, det er det ikke. Det der er en jobb for deg, det, Goggen. Du, nå tar du og kjører bort det der møkkalasset. Altså, du skulle jo ha gjort det allerede i foregårs. Foregårs? Var det ikke dagen før det, da? Nei, jeg bare tullet med deg, jeg gamle far. Jeg skal ta oss og kjøre det bort. Jeg skal bare ta oss og kjøre bort den motorsykkelen først. Skal bare. Akkurat som da han var liten gutt, skjønner du, Grine. Nå, er du klar, Alta Gråtass? Dere, vi bare stikker ned på jordet vi for å se hvor store solsikkene våre har blitt. Få ikke håpe det at de har blitt alt for store da, Grine. I tilfelle at du skal lukte på dem. Du, Grine, kan ikke du ta med noen grønnsaker tilbake? Så begynner jeg å forberede suppa, jeg. Ok. Nei, da ta det helt med ro, du. Jeg skal jo ikke lage suppe på deg da, snusken. Sånn, nå skal jeg ta oss og kjøre bort den der møkkabilen da, sånn tenker jeg. Fytti katta, og det lukter. Ja, det har jeg ikke mye lyst til å gjøre nå, altså. Nå vet jeg hva jeg skal gjøre. Jeg skal gå inn der sånn, og så skal jeg finne opp en sånn spesial ting som jeg kan bruke når jeg kjører bort den. Ja! Nei, ingen hjelp til den gærne han angriper meg. Slutt å klå på alt mulig. Du klår da, du også. Klår? Ja. Jeg? Ja, husker du ikke hun der som... Vi snakker vel ikke om hun nå? Nei vel, jeg må tisse. Det skulle du ha tenkt på lenge før vi kom opp hit. Det er jo ikke noe do her. Jo, der. Hvor? Her. Nei. Du kan jo ikke tisse oppi der, der er pipene. Du kan ikke tisse i den. For ikke det, ja. Da skjønner de at vi er her. Åja.
Du, tror du at den traktoren kommer på Seft? Seft? Ja. Det fest! Er det det? Når da? Det jo ikke fest! Det var noe du skrev feil på det kortet for å lure traktoren hjem til oss. Nå må vi rappe den i stedet for. Og hvorfor det, ja? For det kortet, det funket jo ikke. Så nå må vi finne på noe annet. Hvordan skal vi klare det, ja? Vi må tenke. Ja! Vi må være smarte. Vi må være tøffe! Vi må vise dem hvem vi er. Og vi er tøffe! Ja! Vi er tøffere enn tog og tøffere enn Superman. Å ja! Og vi er mye tøffere enn kaptein Sabeltann. Vi er tøffere enn Pippi. Vi kan alt det hun kan. Yes, I am. Vi tøffe. Vi kan vi drekke mjelka møkket til glass. Når vi ruser bilen, da gir vi gass. Vi har terninger i frontruta vår. Vi har ikke skiftet klær på et år. Vi tøffe. Vi tøffere enn byggmester Bård. Vi tøffere enn pumper og pil. Ja, vi tøffere enn Gollum. Selv om han ganske tøff. Vi tøffe. Nassenøff? Ja. Han ikke tøff i det hele tatt! Ja, men jeg trodde... Vi tøffere enn Spider-Man og alle Spider-Men. Å, ja. Nå det noen som tøffere her, så bare kom igjen! Vi tøffere enn Harry Potter og Asgeir og James Bond. Vi tøffere enn Postman, Pet og Pokémon. Ja, da klart! Men hva med Batman? Han en bløff! Å, ja, for du tøffere! Oh, I am tøff! Vi tøffe! Vi får vi sove på en skitten madrass. Honkeri en rotete plass. Taket lekker inn på kjøkkenet vårt. Hele natta langt så spiller vi kort. Vi tøffe! Vi tøffere enn Terkel og Grinch. Vi tøffere enn Lilo og Stitch. Jeg tøffere enn King Kong. Og jeg tøffere enn Blomster Finn. Vi tøffere enn du tror, i hvert fall alle tøffest på hockeriet der vi bor. Hva skal vi gjøre nå da? Hysj! Jeg tenker... Hysj! Ah! Jeg vet det! Hva da? Vi må snike oss nærmere. Må vi? Hvorfor det, ja? Jo mer vi vet om denne gården, ja, jo lettere kan vi ta den traktoren. Å, ja! Og da... Ja! Da jo pengene i boks. Ja, det er sånn! Nei, ja! Få meg opp! Få meg opp! Kom den, Thomas! Få meg opp! Nei! Å, det sånn! Nå tenker jeg! Hysj! Det kommer noen! Dukk! Ja, men jeg kan ikke svømme! Slutt å skryt! Nå skal jeg ta oss og kjøre bort den der møkkavogna der med spesialoppfinnelsen min, som gjør det at jeg ikke lukter et dritt. Ja, jeg hører jo ikke et dritt heller, men... Hallo, det noen som kan høre hva jeg... Nei, de hører jo ikke hva jeg sier når jeg har på de her, nei. Ja, nei, da får vi kjøre. Se her hva jeg fant! Hva er det for da? En dorullkjerne. Ja, men hva skal du med den? Jeg kan lave nisse til jul. Jeg skal gi deg nisse. Å, vi beveger på vårs. Nei! Dere ser noe. Se her, Agoblefar. Ja. Hva har du sett så fine og svære? Mirakelvannet det, vet du. Alle grønnsakene blir kjempestore og fine. Det er bare å ta de dit opp av jorda. Er ikke vi heldige, Gryne, som har det mirakelvannet? Og så blir jo grønnsakene så blanke og fine også. Ja. Men du, det er jo ikke noe særlig potitter oppi her, da. Jo, det står bare på grønnsakene. Å, ja, ja.
Ja, men du, de var veldig fulle av sand og jord. Kan ikke du ta potetbørsten og så børste av den litt for meg, Grynne? Jo da. Så går jeg inn og fortsetter på suppa her. Ok, skal vi se. Potetbørsten, ja. Hvor var jeg la den, da, tror du? De var... Hæ? Opp og do? Hæ? Ja, der ligger den, ja, men det var... Skal vi se, da er det bare å tenke... Oi, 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 oi. Strekke seg ut så langt han er! Og kanskje hopp litt i tillegg, ikke sant? Så! Åh! Jeg er nødt til å ta fart, jeg også. Da kommer det til å gå så mye bedre, vet du. Klar, ferdig, gå! Åh! Og så dumt å legge den potetbørsten oppå der, for da rekker jo ikke jeg opp til den, ikke sant? Kan jeg stå opp på hjulet ditt? Altså. Det er ikke så greit å være så liten bestandig. Når den ikke rekker opp, for eksempel. Da er det fint å få hjelp, da, Gråtas. Jeg har jo blitt ærta litt fordi jeg er så liten, ikke sant? Men jeg blir ikke liten. Selv om jeg dusjer der. Og Goggen og gamlefar, ja, de tuller jo med det enda, vet du. Men nå bryr jeg meg ikke noe om det lenger. Og så ble jeg kalt for Gryne. Fordi jeg ikke er så veldig stor. Men vet du hva, Gråtas? Jeg har ikke bestandig vært så liten. Jeg har vært mye mindre! Den gangen jeg ble født, var jeg et lite knøtt. Ja, jeg var bitte, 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 bitte liten. Og allerede da, så var det noen som sa, hun der, der var jeg, men ikke store biten. Og mens jeg sugde på smukken og lå i en vuker, så lurte alle på hva jeg skulle hete. De sa kone og smule. Og frue og fnugge. Men da var det en som sa, jeg tror jeg vet det. Jeg vet det. Gryne, gryne. Og alle sa hun ligner på et bittelite gryn. Gryne, gryne. Jeg må ha vært et ganske snodig syn. Jeg vokste og ble større, ja, bare lite grann. Og på skolen var jeg aller minst i klassen. Jeg ville spille ball, men det gikk ikke an. De sa vi kan ikke ha med huden lille tassen. Hva skal vi kalle den lave og kortvokste knotten? Blant alle klengenavnene så var det både Vesja og Mini og Mikro og Småtten. Til en av gutta sa jeg tror jeg har det. Jeg har det. Gryne, gryne. Han så på meg og sa du rekker ikke opp til no. Gryne, gryne. Så pekte de på meg og sto og lo. For nå har jeg det bra, selv om det hender at jeg er nødt til å stå på tærne. Jeg rekker ikke opp med sånne liten kroppen. Heller ingen andre når opp til en stjerne. Og når det er noen som gjetter på hva jeg kan hete, jeg som bare er så vidt en liten meter. De gjetter Kari eller Pia eller Emma eller Grete. Da svarer jeg, nei, vet du hva jeg heter? Jeg heter Gryne. Gryne. Ja, Gryne er et kor. Og det er den jeg er. Gryne, gryne. Og jeg er akkurat som passer sjær. For er du tykk eller tynn eller liten eller stor, så er det ikke noe av det som gjelder. Nei, bare vær den du er, vær deg selv. For jeg tror at er du blid og glad, er det den lykken som teller. Hei på deg, det er meg. Gryne er et koselig navn, og det er den jeg er. Ja, jeg er akkurat som passer svær. Ja, bravo, Grynne! Det var fint! Var det det? Ja. Du, nå er potetene dine ferdig, gamle folk. Ja, men det er veldig, veldig bra, altså. Og tusen takk skal du ha, Grynne. Du er snill, du. Ja, er det middag snart nå, eller, gamle far? Jeg begynner å bli innmari sulten. Vet du hva, Gåken? Jeg kan faktisk ikke huske at du ikke har vært sulten, jeg. Nei, jeg er alltid sulten, jeg, vet du. Ja, men det er snart middag. Ja, da er det vel pannekaker, da? Nei, vi kan da ikke ha pannekaker hver endaste dag, vel, Gåken? Vi hadde jo pannekaker i går, jo. Ja, ja, men altså, de der spesialpannekakene dine, gamle far, dem er jo så gode. Ja, jo. Hvordan klarer du å lage dem? Nei, jeg bare lager dem sånn som jeg lærte da jeg var guttunge, jeg. Jeg bruker en gammel oppskrift som ingen vet om lenger. En gammel
Du, Gråtass, vi har ikke noen kålerot inne. Kan ikke du stikke ned på jorda og hente det, så er du snill? Takk skal du ha, Gråtass. Tenk hvis at det gamle far kunne lært meg den der spesialoppskriften. Da kunne jeg lagd en maskin som lagde 100 pannekaker bare du trykte på en knapp, og da kom det sånn. Ja, 100 pannekaker, ja, liksom. Vet du hva, Gogi? Nå skal vi gjøre stand 2 kanne med mirakelvann, vi. Ja, jeg har bestillingene her, jeg grunner. Flott, kom da. Ja. Du, Gråtass, nå stopper ikke du også leike med kuene, altså. Sist han kjørte nedover der sånn, da skremte han kuene så fælt at de sprang så det kom sånn milkshake ut av melkemaskinen etterpå. Ja. Din dust! Altså, vi skulle snike oss inn på gården, vi ikke detta opp i et møkkalass. Jeg synes det var ganske koselig der, jeg. Det lukta nesten som hjemme. Hjemme? Ja. Nei! Det lukter mye verre hjemme. Ja, det er sant det, altså, når du sier det så. Forresten så er det ikke noe hjemme lenger. Ikke? Det gikk jo i lufta tidligere da, takket være deg. Meg? Hvem var det som absolutt skulle tenne en fyrstikk da, så se hvor mye bensin som var igjen på kanna? Det var meg, det. Ja, og da eksploderte det. Ja. Og det var meg det gikk utover. Og all den fine bensinen, ja, den gikk opp i røyk. Ja. Den som jeg skulle lære meg å blåse flamme med. Nå må jeg bruke sannasol i stedet for. Det blir ikke det samme av det, vet du. Hva er det egentlig vi skal for noe her, da? Du sto veldig nære når det smalt, skjønner jeg. Ja, pang, sa det da. Vi er her for å rappe den traktoren. Åja, men ærelov det, da. Hva mener du? Jeg mener, tenk om politi kommer da og tar oss. Vi er vel ikke redd for politi? Er vi ikke? Hvem da? Vi. Hva da? Redde. Redde for hva da? Politi! Jeg er tørst. Ja, jeg også. Du blir liksom litt tørst av å drive og plaske rundt i sånn møkkavann, vet du. Hva skal vi gjøre for noe nå? Vi må jo få rappa den der traktoren. Jo, vi kan... Haha, jeg har det. Vi kan kle oss ut som sånne skraphandlere. Og så kan vi banke på der og spørre om forlov. Vi er jo skraphandlere. Åja. Skulle vi liksom bare gått bort her og banket på oss og sagt... Unnskyld, kan vi få lov å rappe den der traktoren deres? Nei, det kunne vi ikke sagt. Vi måtte sagt, unnskyld, kan vi få lov å være så snill og rappe den traktoren deres? Just! Huet mitt! At det skal være så inn i svarteste granskeven umulig å få rappa den der traktorhaven. Jeg har så mye møkk i ørene mine, hva er det du sier? At det skal være så inn i sorteste granskogen umulig å få stjålet den der traktoren. Skjønner ikke bare av det du sier, jeg. Jeg føler meg med et så fornyet. Jeg er med, som liksom hensatt til en fordums tid. Du, fortreffelig kildevann, dette her. Utsøkt med en resensfulle kopper, hva? For en solfylt dag det er. Nå er det godt å leve. Jeg fylles opp av tankespinn og føler slik en trang. Til å la poesien fritt på verseføtter sveve. Og hør... Nu är det like för vi bryter ut i sang. Ja! Plötsligt ser jag allt mer klarare nu. Du, det är rart, för jag ser klart det samma som du. Kära vän, jag föreslår att skall den här traktoren bli vår, må jag vara lur och listig. Oj, jag må vara lite slur. Alt vi har forsøkt å gjøre har gått Hvordan? Rett i do. Så sant, men vent og se, for nu vil det gå meget godt for oss to. For jeg er smart. Og jeg er klok, selv om jeg aldri har lest en bok. Ja, og nu forstår jeg mer enn jeg noensinne forstod. Ja! Du, hør på meg nu. Det vi må gjøre er å se oss ut noe på gården her. Å ja! Så må vi ta og kle oss ut og late som om vi er noen vi ikke er. Ja! Ja! Vi må kle oss ut som noen andre. Hvem da? Ja, du, jeg vet faktisk ikke. Kanskje Gryne? Kanskje Koggen? Ha! Dette går bra! For da kan vi spionere. Og da kan jeg garantere. Hva da? At vi klarer å få tatt med den rare traktoren hjem. Utmerket, så la oss gå i gang. Men først må jeg
avlegge et. Hva da? Et kort besøk på dette lille friluftstoalett. Ja, nå kan ingenting gå galt, for han har... Hjelp! Hjelp! Hei! Ah, politi! Politi, hjelp, Hubert! Politi! Jeg vil hjem! Jeg vil hjem! Vent! Jeg vil hjem! Gongen, er det du som er på do? I så fall så får du se å få lukte igjen døra, altså. For den der forferdelige alarmen, den bråker noe av deres... Åh! At ikke det går an å... Se der, gamle far, den alarmen, den virket jo bra. Den. Nå visste alle sammen det at du hadde vært på do. Ja, men jeg har ikke vært på do engang. Hvem skulle det ellers ha vært da, gamle far? Åh, kanskje det var en av de der rugmelsgnomene. Det finnes ikke rugmelsgnomer. Jo. Den der dumme alarmen begynte å tute og ule helt av seg selv. Da gå på loven, men Grynne. Da blir det kanskje mulig å få sitte på do i ro og fred igjen. Nei, men etter du nå igjen da, Goggen? Ja, dette her er iskrem. Og nå skal jeg finne opp en sånn iskremmaskin. Nei, det skal du ikke. Du lager så mange dumme ting, Goggen. Det gjør jeg ikke. Jo da, det gjør du det. Neida, neida, Goggen, du lager jo ikke dumme ting, men nei. Vi har jo ikke bruk for alle disse moderne maskinene, Goggen. Nei. Vi må ikke ha dem. Nei, vi må Nei, ikke. Vi trenger dem egentlig ikke. Nei, vi trenger dem veldig ikke. Vi klarer oss fint uten de aller fleste av dem. Ja. Og det vet jeg, for... Før da klarte vi oss helt uten maskiner. Ja. Uten PC og mobil og dataspill. Hæ? Og som godterier spiste vi rosiner. Rosiner? For vi hadde ikke sno på sure sill. Men det var vel noe som dere hadde. Og ja, vi hadde godt humør. For det var ingen sinna rappere som skreik oi, oi. Nei, alt var mye bedre før. Nei, det var ikke høy musikk og bråk og leven. Hvordan da? Ifra iPod, CDR og MP3. MP3? Det var ikke engang stereo på TV-en. TV-en? Sa jeg TV? Nei, vi hadde ikke det. Men det var vel noen slags musikk dere hadde. Og jo, vær stille og hør. Åh! For den aller beste sangen er når lerka kvitrer. Alt var mye bedre før. En iskrem kostet ikke mer enn ei krone. Ei krone? Og det var ikke noe Idol og TV-shop. Var ikke Idol? Ingen snakket om et høl opp i ozone. Ozone? Hvor er det da? Hotel Cæsar var ikke engang finnet opp. Den gang var det koselig brev og post i kassa. Men nå er allting bare rød. For nå er det mail og SMS og ADSL. Nei, alt var mye bedre før. Nei, du vet, den gangen var det greit å leve. Ja. Selv om vi måtte bære vann og hogge ved. Måtte du bære vann? Men vi fikk da langt om lenge lønn for strevet. Ja. For det ble da folk av oss så, bare se. Ja, jeg vet ikke det, gamle men far. Men nå er det nesten maskiner for allting nå. Og natten stakka blir helt død. Men den gang var det du som var din egen maskin. Alt var mye bedre før. Bare gå ikke det, vet du. Hvordan det gikk det? Det er spennende å høre hva du sier. Ja, jeg håper det. Men det er ikke alt som jeg er enig i. Ja, nei vel. Du må huske at nå er det andre tider. Ja, det er jo så. Og det moderne har kommet for å bli. Ja, jo. Men det er i hvert fall en ting du har rett i. Og det er noe som du gjør. For du lager
lager pannekaker etter gammel oppskrift. Og den var mye bedre før. Ja, den var mye bedre før. Mirakelvann da, Janna, don't kid. Men folk betaler jo godt for det da. Så, det var ditt. Nei, posten var nå igjen. Uten at veien han sa fra. Så blir jo kvik han der posten ble da, etter at han fikk smake på mirakelvannet vårt. Kanskje han kommer tilbake for å få litt mer? Ja, det tenker jeg og Jin. Da kommer han til å bli så kjapp at han leverer posten før han blir sendt, tror jeg. Hei, postmann! Hei, du! Kommer du nå igjen, altså? Ja, etter at jeg fikk smake det her mirakelvannet deres, vet du, så ble jeg jo helt klar i huet. Så kom jeg på at kaninen din hadde kommet. Hæ? Ja, så bare skriv under på fakturaen her. Så skal du få en hjempart av meg, vet du. Åh, nå blir snisken glad nå. Ja. Er de søte? Ja, søte og søte. Det er i hvert fall ikke noen dverkaniner, det kan jeg si. Dverkaniner? Jo, jeg har da ikke bestilt noen dverkaniner, men helt vanlige store... Store alfer, heter jeg. Må tisse. Nei, ikke nå. Så holder du smella for kaninene prater. Merke. Altså, de må ha fått i seg mye kraftfôr også. Oi, og drukket mye vann. Skal vi se, har de noen navn da, tru? Jentart. Er det deg? Jentpart? Nei, lyder du navnet ditt også, du da? Jentpart, det høres litt... Ja, er du jente, kanskje? Åh, så søt du er! Og du da, hva heter du da, tru? Faktura? Ok, jentpart og faktura. Nå skal snusken bli glad. Skal vi kose litt da? Og kose, kose. Og klore på furet sitt. Så godt. Kan du hoppe? Kan du hoppe? Og en gang til. Nemmen. Åh, så flink du er. Åh, så det er liksom du som er sjefen av faktura. Kanskje de er tørste? Er du helt dust da, Hieronymus? Hero. Nei, jeg heter Jentpart, ja. Det. Vi er her for å loppe den traktoren, det er derfor vi har kledd oss ut. Har vi det? Altså, vi er ikke her for å kose. Men det er koselig å kose deg. Det er ingen som har klødd meg bak øret før. Det er ikke dine ører engang. Ikke? Kom igjen nå, da. Nei, jeg tror ikke jeg tør å gi dem det vannet her, ja. Kanskje de blir enda større. Jentpart og faktura? Hvor er det dere skal hen, da? Nei, kom nå! Jeg kom da! Jeg kom da! Jeg kom da! Ja, jeg må jo vise dere fram! Nei! Gå ikke nå, gamle far! Nei, men kan du gjøre kunstner også, du da? Ja, kanskje du kan hoppe du også? Ja? Ja, kan du hoppe? Kan du hoppe da? Ja, kan du hoppe? Så flink, og en gang til! Du er så god og søt kanin, og jeg tror jammen at vi to skal få det ordentlig koselig sammen. Åh, dikki-dikk, åh, dikki-dikk, åh, dikki-dikk. Og jeg skal gi deg sløyfe og et bånd og få deg til å bli så søt med rosa kjole på deg. Titt her, liten stus, hei, hei, få et nuss, ja, et liten nuss. Gråtass! Jeg har vært på do! Det! Ja. Han er her! Der er traktoren! Hva gjør vi da? Få smella! Ja. Skal dere få en gullrotvei? Nam, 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 nam! Ja, nå må jeg inn og spise jeg også. Gråtass! Kjør kaninene mine opp på låven! Ja, det er der dere skal bo, skjønner dere! Kommer du, Grine? Jeg kommer nå! Dette her er jo kjempesmart. Hvorfor det? Nå rapper den traktoren seg selv. Har du smakt de gulrøttene? De er innmari gode. Gi blå. Ta og spis den gulrota. Blås i det greiene der. Nei, ikke ta gulrota mi.
Hva du driver med? Nei, det vi har gulrota. Vi har ikke tid til dette her nå. Du, hør her da. Nei, ikke kasken. Kom her da. Du, den er fin. Nå holder vi på å rappe den der traktoren. Traktor? Som den som kjører der. Ha det. Nå har vi jo. Ha det. Hei! Bort deg! Kom tilbake, vi skal rappe deg! Hei! Vi skal rappe deg! Vent, traktor, kom tilbake! Ikke kjør fra oss! Kom her! Vi skal rappe deg! Hvor er den da? Ja, men jeg så han kjørte inn her! Ja, men den er jo ikke her, jo! Jeg vet ikke! Hysj! Er det magen din som rumler? Det høres ut som en traktor som går i en trapp! I en trapp? Det går ikke! Nå tuter den ute! Ja, men da er den ute! Fort ut! Nå skal vi ta deg! Vi skal... Den er jo ikke her, jo. Ja, vi hørte jo dette han var. Hvor er den hen da, faktura? Ja, det vet vi ikke. Faktura? Ja. Jeg heter jo ikke faktura! Ja, nei, hjelp, øra min! Ja, nå tuter han inne! Han er inne! Fort inn! Nå skal vi ta deg! Vi skal rappe deg, traktor! Den er jo ikke her, jo. Ja, vi hørte jo. Nå tuter han ute! Kom igjen! Her er en gullrot til! Han er ute! Ha, ha, ha! Verden. Hvor er den traktoren henne? Hæ? Der inne? Vi har springet ut og inn som to piskarskinn. Den er jo ikke der inne. Nå tuter han inne. Han er der inne. Kom! Nå skal kom, vi ta deg din rustbefengte gamle skrap her. Du må komme, for du må smake på den gullrota der. La den være da, kom nei, igjen! Nei, ikke vær, vent! Den traktoren oppe! Vi skal ta deg! Traktor! Ja, men... Nei, jo ikke er nå heller nå. Nå tuter han ute nå. Nei! Jeg orker ikke mer. Det er traktoren var jeg lurer oss. Jeg visste ikke at det var så slitsomt å være harepus. Hieronymus? Ja. Hvis jeg får tak i den der traktoren noen gang, ja, hva så skal jeg ta og vri om eksosrøret på. Ja. Vet du hva? Nei. Ingen må få greie på at vi to har blitt lurt av en traktor mens vi sprang etter en kledd ut som to kaniner. Har vi det? Se på oss selv da. Ja, men det må ingen få vite. Ingen? Nei, ikke de guttene på verste. Ikke guttene på verste. Og ikke den rånegjengen. Ikke rånegjengen, nei. Nei, og ikke hun der som du... Jep. Vi snakker jo ikke om hun nå. Nei vel, hva skal vi gjøre nå? Kanskje vi kan kle oss ut som... Nei! Altså, ikke noe mer sånn kle seg ut greier. Nei vel. Det må jo være en lettere måte å få tak i penger på enn å drive og springe rundt etter en gammel traktor. Jo, vi kan kle oss ut som sånne bitte små Maria flyfly. Hva for noe? Ja, marihøner, for da kan vi fly rundt, og så kan vi... Ja, men hvordan skal vi to kunne fly, da? Jo, nei. Jo, vi kan be Goggen om å finne opp sånne der vingemaskiner. Be Goggen? Ja. Ja, men han må jo ikke vite at det... Jeg skal ikke være noen marihøne! Hjelp! Skjønner dere det? Jeg skal ikke være en... Hvem er det? Ja, skal vi se. Det var vel hit jeg skulle, ja. Ja, jeg kom for å hente to kanner med vann til... akkurat, ja. Og her er alle friske. Nei, jeg har litt vondt i huet. Ja, det skjønner jeg. Og hvem tror vi at vi er da? Nei, vi er... Først så var vi Hubert og Hieronymus. Nei, hold smella da! Nei, og så ble vi gjenpart og faktura. Ja, personlighetsspalting. Men det var fordi den gærne hanen bare kom og angrep meg. Forfølelsesvanvidd. Og når han tok gullrota mi, så ble jeg kjempelei meg. Og manisk depressiv, ja. Nei, du må jo ikke høre på han der, for han er jo ikke helt... Nei, det har jeg jo skjønt. Vi er nok ikke de du tror at vi er. Nei. Ja, bønder på gården. Bønderne? Ja. Nei, vi driver med noe helt annet, vi. Ja, vi driver med sånn... Nå holder det! Ja, med vannet. Vannet? Ja, er dere fra vannverket? Vannverket? Så dere er fra vannverket, altså? Ja, mitt navn er overlege Gustavsen, og jeg kommer fra sykehuset Helse Sør. Ja, jeg kom for å hente to kanner med vann til sykehuset. Ja, der står det jo klare, altså. Ja, men det var bra. Nei, dere skjønner, vi har så masse problemer på sykehus for tida, vet du. Det strømmer på med pasienter, og vi vet ikke hva vi skal gjøre alle sammen. Nei, de ligger i bøttekott og på korridorer og ja, overalt. Og nå begynner korridorene å bli fulle også. Ja, men bare to kanner. Ja, er det nok til alle de pasientene da? Pasientene? Nei. Det er til legene det, og til ledelsen. Administratorene, som de så flott kaller seg. Ja,
Vi skal prøve vannet, vet du, for å se om de blir litt klokere I huet. Ja, så at de kan finne på noe lurt. Men det her, vet du, det her kommer de til å tjene masse penger på. Ja, det jo rett og slett en gullgruve. Penger? Ja, det var det, ja. Skal vi se, det hadde jeg glemt. Det var vel 100 kroner per kanne, det. Ganger to. Si en 850 kroner, da. Sånn. 850 kroner? Ja, dere skjønner, vi har fått nye bevilgninger nå, så nå vi ganske reelse om dagen. Gullgruve? Tjene? Ja, pst, du. Og hvis du redd for at den sinne hanen følger etter deg, så det helt normalt. Rike! Normalt? Vannet verdt mye mer enn traktoren! Glem traktoren! Hva du skal ha? Jeg skal tappe en hel kopp full! Blås I en koppen, vi skal fylle en hel tank! En hel tank, kan vi det da? Hørte du hva han sa? Hva sa han? Vi fra vannverket! Ja, vi fra vannverket! Hallo, ja! Ja, Sigmund her du! Da jeg hentet de to kanne med vann. Nei, bønne var ikke her. Jeg kjøpte to manisdepressive kaniner. Ja, med forfølelsesvannvidd og personlighetsspalting I rosa boksershorts og singlet. Nei, jeg så ingen rosa elefanter. Den ene kaninen var rosa. Ja, ferie? Jeg? Ja, hvorfor skal jeg ha det? Ja, greit, jeg kommer inn med en gang. Hva var det den der sykebilen skulle her da? Sykebil, gamle far? Han, hei, hei, vent, stopp! Kom tilbake! Kanne står her bort! Kom tilbake! Goggen, det ikke noen kanner der altså. Han tatt med seg kanne uten å betale for dem? Ja, han må ha gjort det. Ja, da blir jeg nødt til å sende faktura til henne. Nei, jeg vil at faktura skal være her. Faktura her? Men hva nå dette her for noe da? Hva det du sier for noe, Gråtass? Det noe gærent? Var de to kaniner skrapet eller noen som hadde kledd seg ut? For å ta deg! Det sant? Hæ? Nei, fy av meg! Og når jeg får tak I de, så skal jeg lage kaninsteik ut av dem også! Ja. Solgte dem vannet og tok pengene for det? 850 kroner? Hvem dette da? Hva det står for noe på den bilen der? Innmari seriøs. Vått vann. Og ko. Og sø. AS. Men hvor skal jeg ha den slangen da? Da tar med deg slangen, så kobler den rett inn på kranen. Det knekk på den. Ja, men du må rett den ut da. Ja. God dag. Mornings. Hva kan vi hjelpe dere med? Mornings. Dette Rognmo. Ja, god dag. Og det faktisk Iversen. Ja. Iversen altså? Det meg. Vi kommer ifra... Iversen altså? Det meg. Vi kommer ifra... Men I sted så sa du at du helt... Han lærling. Jeg synes du sa jeg var Rognmo, ja. Erling Rognmo. Han helt ny. Ja, altså vi kommer ifra vannverket for å ta med dette mirakelvannet deres. Og hvorfor det da? Fordi vi skal bli rike. Like! Vi skal bli like sikre på at vannet rent. Like sikre som vi alltid har vært. Ja. Hæ? Ja, altså, vi fyller opp tanken med mirakelvann for å undersøke om vannet rent. Og for det, ja? Jo, altså, vannet det kommer jo opp fra jorda som full av flis og møkk og lort, og dere vil vel ha rent vann? Ja. Altså, dere vil vel ikke la fliser og bøss og lort for å ødelegge vannet deres? Nei. Vannbrødre, skal dere la underliggende krefter for å ødelegge en ren og klar kilde? Nei. Ja, så la oss stå sammen da, sammen for å rense vannet. Ja, og da blir det seft. Ja,
Seft? Ja, det blir seft. Det blir saft. Ja, det blir saft. Saft og vann med rent vann. Skal vi gjenta det i sammen, dere? Rent vann. Rent vann. Rent vann. Rent vann. Rent. Sånn, det holder. Sett i gang og pumpe. Pumpe? Pumpe? Skal vi... Rangmo! Hva er pasta da? Ikke dette! Ja! Pumpe nå! Hei! Din elendige møkka! Nei. Beklager. Hiro! Hiro? Rangmo! Ja, han ble nok skylt ut sammen med overvann, og da kommer du ut i et rør ned ved elva. Nei, svart! Han kan jo ikke svømme. Rangmo! Gråtas, du må jo ikke skremme mannen sånn da, Gråtas. Han ble redd han og datt ned i brønnen. Hæ? Hubert og Hieronymus? Nei, de to var fra vannverket. Ja. Ja, det står jo på tanken, eller? Ja, der står jo innmari, seriøst. Innmari? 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 Nei, dere, se her da! Skråkongerne! Det var de skurkene som hadde kledd seg ut igjen! Ja, hva skal vi gjøre for noe nå da? Nei, nå vet jeg ikke helt, Goggen. Vi kan skremme dem. Ja, kjempegod idé. Men hva skal vi skremme dem med? Ja, vet dere om noe som de der skurkene er redde for? Hæ? Politi? Politi er bra altså. Hvis vi later som at politi kommer hit, da kommer vi til å skremme dem borte for alltid. Veldig bra. Ja, veldig bra altså. Hva sier disse politibilene da? Ja, hva sier de da? Ja, men jeg sier mye høyere. Ja, det er sånn ja. Men jeg er sikker på det at hvis vi hadde sagt sånn politibiltutelyt på likt, da hadde det blitt kjempehøyt. Ja. Men da må vi ha et tegn. Ja. Ja, du kan jo bli med å være politibil, du, Rotas. Ja, det er kjempebra det, altså. Men det var det tegnet. Ja. Jo, vi gjør det sånn som vi har gjort før. At når jeg løfter opp armene, da sier alle sammen sånn babu-tutelyd, så høyt de bare klarer. Ja. Og så når jeg tar armene ned, så er det dønn stille. Dønn stille, ja. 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 Okay. Da prøver jeg det. Ja. Da teller jeg til tre, og så prøver jeg. 1, 2, 3. Babu-tutelyd! Er veldig bra, altså. Men jeg er sikker på at vi klarer det enda høyere. 1, 2, 5. Babu, nå skulle vi være dønn stille når jeg tok armene ned, vet du. Jeg vet. Ja. Vi prøver en gang til sånn at det gryner også får det med seg. Ja. Ok. 1, 2, 3. Babu! Ja, veldig bra dette her, altså. Men du, Goggen, ja. Nå må vi jo passe på at de der skurkene ikke greier å rømme. Ja. Ja. Vi må gjemme oss. Ja, vi må gjemme oss. Sikkert de ser at vi er her. Ja. Men hvor skal vi gjemme oss hen? Hvor skal jeg gjemme meg hen, Goggen? Du kan gjemme deg der nede ved bilen dem, så skal du få. Ved bilen, ja. Ja, jeg gjør det, ja. Ja. Ja, det er kjempebra, Gråtas. Du kan gjemme deg oppe på loven. Det var innmari smart, altså. Men jeg da? Ja, du kan gjemme deg der borte. Og så kan jeg ta oss og gjemme. Ja, jeg får ta med denne her, snill gutt. Jeg kan ikke være politisk og skremme dem og sånn med den. Jeg tar også og gjemme meg. Jeg tar også og setter meg her sånn sammen med dere. For da er det ingen som kjenner meg igjen. Og så må dere passe på det da. Ikke si sånn babu-tutelyd før at jeg gir det tegnet. Ok. Kom igjen da, din dust. Jeg er våt. Ja, du pleier å bli det sånn når du detter opp i en brønn. Hva er dette her da? Jeg tror det er makrell. Makrell? Det er mort det der, skjønner du. Mort? Ja, du ser det på de her bukfiltene. Pass i det da! Vi har ikke tid til sånt. Jeg skjønner ikke hvordan det går an, så dette opp. I en brønn. Og det var den der traktoren. Den er skummel, altså. Jeg synes jeg hører den nå, jeg. Ja, men blås i den da. Kom og så hjelp meg med denne tanken. Ja, men tenk om den bønnene kommer da. Ja, men dem er jo ikke her, dem. Ikke? Nei, dem ligger sikkert og sover. Tror du det? Eller så spiser de middag. Åja. Eller så synger de sånne dumme sanger. Det gjør vi også. Vi skal jo bli rike. Politi! Det er ikke det. Ikke? Nei, det er bare alle disse her snørrungene her som sier babu, babu! Det er politi!
Politi! Politi! Jeg hørte jo nå! Nei! Hørte jeg. Nei! Det er bare... Nå var det meg! Deg? Ja. Hva sa du da? Glem det! Dere trodde jeg kunne skremme oss nå, he? Ja, men det går ikke! Det går ikke! For Hubert er sterk! Jeg er også sterk! Kom igjen da! Sitter det tørr! Og når han er sinna, så kommer han! Og da... Hjelp, inn her! Bort! Den kommer etter oss! Vi vil ikke! Nei! Pass opp! Hva skal vi gjøre nå da, Hubert? Ja, bare løp! Løp! Løp, ja, hvor hen da? Ja, men løp hvor som helst! Hvor? Den politibilen kommer etter oss! Ja, løp bortover der! Gråta som gir seg kan, vet du! Nei, nå blir den fanget, dem to! Vi må hjemme vårt! Ja, men hvor skulle det vært hen da? Her er jo bare melsekker og vannkanner! Ja, jo, vi kan hjemme vårt en av de vannkannene! Hæ? Dust! Løp videre! Han tror han kan komme seg opp i en vannkanne! Det hadde vært et mirakel, det går vi! Ja. Husk, hør nå dere! Ja. Kom! Fort! Løp ut denne døra! Oi! Nei, hvis vi løper bortover der, så... Hieronymus, du må jo ikke se opp på den melsekken! Melsekken? Hvilken melsekken? Ja. Han fikk hele melsekken i huet! Jeg ser ikke noe! Det er jeg! Du er helt hvit, du! Oi, det er jeg også! Grotas, gråte min i buret til vongen! Der borte setet, der ligger det bananer, det er godt! Nei, ikke gå inn der! Ikke ta dem, ikke! Det hørtes ut som... Bure! Bure, ja! Tror dere at han kanskje... Ja! Og se der, da! Ja! Du hadde jammen rett allikevel, du ganger. Hvordan da? Det finnes jo rugmelkenom her, jo. Nei, Vivi! Vi er ikke sånne rugmelkenommer, vi! Vi er Iversen og Rong... Nei, vi er gjenpart og faktur... Nei, hva er det vi er? Vi er fanget! Ja, det er det dere er. Jeg er tørst! Han er tørst! Dere har vel noe til oss, dere? Ja. Til dere? Ja. Ja vel, men du får bare en, da. Nei, Goggen, pengene! Nei, det var pengene! Nå skal de ha pengene våre, nå! Jeg skjønte vel det, da! Ja, få dem, da! Nå tok han pengene! Jeg er tørst! Ja, han er tørst! 750, ja, det stemmer det. Alt sammen er der. Det glimmer det da. Som jeg sa forleden, kjære venn, fortreffelig kildevann. Utsøkt, men redselsfulle kopper. Ikke klag på koppene våre, dere. Ta og kjør dem ned til det ordentlige politiet. Ikke så vulgær, da. Har du sett Da Vinci-koden, du? Nei, men jeg fikk med meg urpremieren på et dukkehjem. Ja, ikke sant? Ja, veldig bra, Grotas! Ja! Hei! Men du, Grine. Ja. Det er en ting jeg har tenkt på to ganger. Og det er det at det var veldig dumt med de der kaninene dine. De der falske kaninene. Så nå skal jeg ta oss og finne opp en maskin som du... Nei da, det skal du ikke, for det trengs ikke, skjønner du. Se her, du, Grine. Ta disse pengene, og så kjøper du deg to helt nye kaniner, du. Og før du vet ordet av det, så er det så masse kaniner her at du greier ikke å telle dem engang. Tusen takk, gamle far. Vær så god, Grine. Goggen! Ja? Du skal få lage en maskin. Skal jeg? Ja, for nå er det jo sommer. Ja. Og da trenger vi en maskin som bare lager sol og fint vær. Ja. Så gikk det som det skulle, etter alt dette tullet. Og det var ja, men godt, og så flott vi har fått alt det vi ville ha. To kaniner. Jeg får lage maskiner, så
som skal gi sommervær alltid der hvor vi er. Da blir det gøy, hurra! Og jeg får spise min middag mens maten min er varm. Og så får jeg sitte på utedo helt uten alarm. Huset vannet, de har drukket en kanne, og nå vil de ha mer, for de ser hva som skjer mye klarere enn før. Så administratorer lager flere korridorer, for det er bare rør det de gjør i et sesør. Men jeg har godt humør. Fælt, så det var nok best han dro herifra. Nå blir det fred og ro, her er det godt å bo, og kjenn den friske dufta av gress og høy i lufta. Ja, alle har det bra, og de fikk det. Han er med, her kommer han igjen. Nå er han i farta, Gråtass er vår venn. Snart så